på, det steg jo meget pludseligt. Og det var så der, den onde cirkel startede, med at fra generation til generation, så blev der flere og flere, der begik, kom der flere og flere, der begik selvmord. Og så siger man jo også, at man har lavet en undersøgelse omkring, at man har 50% større chance for, at man selv begår selvmord, hvis man kender en tæt på sig, der har begået selvmord. Så det er jo alle i Grønland, vi snakker om. Og fordi der ikke har den, været den der hjælp til stede, fordi jeg ved ikke, hvordan det er her i Norge, når for eksempel med unge mennesker i Grønland, så kan de sagtens forsøge at begå selvmord mange gange, før at systemet griber den. De kan stå i journaler, forsøgt at begå selvmord, taget en masse piller, hængt sig, mislykkes, men uden at der er nogen, der gør noget. Så det er jo der, problemet ligger i dag. Det er jo, at man ikke heller ikke behandler de efterladte familier. De er efterladt til sig selv, og det gør jo også, at de har 1000 gange større chance for, at de selv begår selvmord senere i livet. Og specielt hos unge mennesker. Jeg bare er lidt tilbage til Rådebank, Linn. Jeg tænkte, for der er det jo, det er jo et selvmord i sæson 2. Sivart, hvis jeg husker navnet rigtigt. Altså, det er jo, du sa noe om sæson 2, du sa økonomiske problemer. Sa du ikke det? Ja. Men Sivart begår jo selvmord, får man vite. Kan du si litt om hvordan det var å, skrive det inn, og hva som... det er jo selvfølgelig vanskelig tematikk å ta i og sånt, men han, det er jo denne råkjøringshendelsen, der han meier inn i et gjerde og inn i en hage. Der begynner det jo på en måte... men hvem er Sivart for en karakter? Sivert er jo en veldig snill gutt som han har bare lyst til at alle rundt han skal da bra, og han har også selv bare lyst til å få til noe. Så er det sånn at han var på et tidspunkt en ganske sånn rampete gutt, en som drakk mye, som kjørte uten lappen, som hamlet i trøbbel. Sånn som faren hans sier til han på et tidspunkt, at det eneste du på en måte ga oss var jo på en måte grå hår. Jeg er glad den tiden der er ferdig. Midt i alt dette her, og sånn han var, så blir moren hans syk, som på en måte setter i gang noen prosesser i han, som gjør at han tenker sånn, herlighet, mamma kommer til å dø, og jeg har brukt mesteparten av den tiden jeg har sammen med henne til å være helt ubrukelig. Så hun dør jo, men jeg skal love mamma at nå skal jeg skjerpe meg. Og det er dette store ansvaret som ligger i han videre etter det. Så alle valg han tar, føler han havner på en sånn vektskål som på en måte bare gjør det alt i ubalanse for han. Så det er et resultat av veldig mange ting, ikke sant? Og han vil så veldig gjerne bli sivilingeniør, sånn som moren. Og så har han kanskje ikke... Det ligger ikke så lett for han det med skolen. Han synes det er vanskelig, og han har måttet tatt opp eksamener og allting, og så får han det ikke til. Så det er som mange lag av problemer, både ytre ting og indre ting, som gjør at han til slutt føler at han ikke har holder ut å være i sin egen kropp, da, som jeg synes du beskriver så godt i din bok. Det der med at jeg holder ikke ut, jeg kan ikke være i kroppen min mer, jeg vil ut. Det føler også Sivert. Det er jo veldig vondt å se, og det er veldig sånn klaustrofobisk nærmest, sant? Du kommer deg ikke ut av deg selv. Men det som slo meg, der har du jo liksom, det er jo en del konkrete hendelser, sant? Som leder opp til den handlingen. Sant? Det er vel, hvis jeg husker det riktig, så er det jo noe med, han prøver jo seg på en slags forsikringssvindel, ikke sant? Altså, der har du og så skjønner han jo at forsikringsselskapet kjøper ikke dette her, da. Så du har liksom en rekke hendelser som gjør at han blir desperat. Jeg bare slo meg, for det ordet ubrukelig, det at man er, at det er ikke noe, andre har ikke noe bruk for deg på en måte, der føler jeg det ligger et slektskap da, mellom disse to figurene. For hun i Blomsterdal, hun føler også det. Det er jo ikke noe, det er ingen som, det er ikke noe bruk for meg, jeg er ikke bra nok, det er ingen som kan bruke meg til noen ting.
Og så det ikke noen plass da. Og heller ikke i kroppen liksom. Og så det litt interessant fordi at ut fra det du sa om Grønland og sånn, så det jo veldig mye, det veldig mye sosiologi da. Det veldig mye sånne, og antropologi egentlig. Og sånne samfunnsstrukturer, men han Sivert, han kunne jo, ok da, så får du ikke til å bli ingeniør sånn som mora di, men du kan bli mange andre ting. Det jo egentlig, så der blir det mer individualisert da. Mm. Så ja, en litt sånn interessant, både likhet og forskjell der, at han har jo alle muligheter, men likevel ingen muligheter. Mm. Så ja. Men har han med seg en litt sånn depressiv tilbøyelighet, vil du si, eller er det bare plutselig så bare krasjer livet foran fullstendig og blir desperat, eller er han liksom, er han tungsindig liksom i bunn på et vis? Historien om Sivert handler om en gutt som på grunn av en rekke hendelser i livet ender opp der han gjør, og at det oppleves nærmest som spontant. Men da har det skjedd, altså moren hans har dødd. Han får beskjed om at han ikke mest sannsynlig kommer inn på skolen. Mm. Han får dårlig karakter. Og han vet innerst inne, selv om at han lyver nesten for seg selv, sier at jeg skal bare sende inn en klage, så vil de se at det feil. Selvfølgelig skal jeg komme inn. Mm. Han vet innerst inne at det ikke helt stemmer. Ja, han orker ikke tenke på Nei. Det egentlig heller. Så det er en historie om en person som bare plutselig så ble livet alt for mye for han. Mm. Det er ikke en historie om en ung mann som på en måte er psykisk syk. Nei. For det vel, man ser jo det også, ikke sant? Det er stor forskjell. Det er jo stor forskjell. Dette er ikke denne historien. Nei. Dette er en historie om en ung gutt som på en måte bare løgner, masse vonde følelser, føler selv at det ikke finnes noe vei utenom, og han snakker jo heller ikke med noen om dette her. Mm. Og så føler han at det er riktig å gå ut, eller som du sier, at det blir overload, og han føler at det er den eneste løsningen han har, er å bare, jeg orker ikke mer, jeg må bare ut av dette, det løser mitt problem, og alle andres problem. Mm. Ikke sant? Det er også det der... Jeg synes, det var meget interessant at se os i Grønland, så siger man jo ofte, når der er et ungt menneske, der begår selvmord, jamen det er jo fordi, han drak i nat. Ja, det er fordi, hans kæreste gik fra ham. Mm. Men det er alle små tilfældigheder i livet, som man ikke får ud, og som bare bygger sig op inden i en, der jo gør, at det hele kulminerer til sidst. Og det var også sådan, jeg oplevede Sivert, med at han føler sig hele tiden som en byrde, som jo også er min hovedkarakteres store problem i sig. Mm. At han føler sig uduelig i samfundet. Han mislykkes i de ting, han sætter sig for, eller sætter mål, eller hvad er det, man siger? Ja, I forstår mig godt. Mm. Og så gør det, at fordi han ikke... Han er sådan en, der trækker sig lidt tilbage fra gruppen og lader alle andre sådan have det godt, og de skal til fest, og han er sådan lidt ved siden af, og vil have, at alle sammen har det godt. Men det er også nogle lidt typiske typer, der er, der begår selvmord i Grønland. Det er også dem, der ikke føler, at de er værdifulde nok til at række ud efter hjælp, og at der er fokus på dem, når de har det svært. Ja, for det hun gjør også, hun forsvinner, ikke sant? Hun trekker seg tilbake mer og mer. Gjennom hele boka egentlig, mer og mer tilbake. Yeah. Så det er jo et veldig mørkt grep du har i boka, det der at det er den nedtellingen. Mm. Som gjør at man blir jo livredd mens man leser. Yeah. og den nedtellingen er jo en tilbaketrekning. Mer og mer inn i seg selv. Mm. Det er også et veldig fint bilde du har med det der med, det med fjellganger. Det at, at, jeg vet ikke, er det en sånn grønlands tradisjon, liksom? Tradisjon. Ja. Det er jo noe vi hadde i gamle dage, før koloniseringen kom. Koloniseringen? Mm. Ja. Og det var jo, men det var ikke, selvmord var ikke et problem dengang, selvom der er jo selvmord i alle samfund, og det vil der altid være. Men dengang var det virkelig sådan, at for at sikre sig bostedets, befolkningens, de små befolkningsgruppers overlevelse,
så bliver man nødt til at tage afsted og aldrig komme tilbage, hvis det er, at man er blevet til en byrde. Og hvis man bare står og ikke kan noget som helst, og bare spiser af deres mad, og bruger deres tøj og, og sådan nogle ting, så bliver man nødt til, det er et samfundsansvar, man har, at begå selvmord. Men der gør man det så lidt mere mildt på en eller anden måde, ved at de går i fjeldet, og så får en overnaturlige kræfter, og de lærer at leve i isolation. Men det er jo den moderne version, vi lever i dag, at så snart et ung menneske føler, at han bare er en byrde for samfundet, og han ikke har nogen som helst form for betydning for nogen, så er det nemmeste, det er jo bare at tage sit eget liv, eller ikke det nemmeste. Det er jo det, man de nærmest bliver opfordret til. Det var jo også samfundet, der opfordrede Rivitor, fjeldgængeren, til at, til at gå, udstøde den fra samfundet, når de ikke længere var til brug. Ja, man trenger ikke si det engang, det bare er der, du bare vet at, at nå er du en byrde, nå er det egentlig greit om du går deg en tur, liksom. Ja. Veldig mørkt. Veldig mørkt. Peder, bare tenkte fra liksom et psykologfaglig liksom perspektiv da. Det veldig fint at du her, og vi kan gå litt inn på det, for det som, eller en ting som jeg tenker det, hvis man er det slik at de fleste som tar sitt eget liv har en eller annen psykisk lidelse i bunn? Jeg har også tenkt på det at det kanskje ikke hvem som helst som ville gjort det, nesten uansett hva som hendte det. Sant? Altså, fordi man ikke, kanskje rett og slett ikke er i stand til å begå handlingen. Sant? Men ja, psykisk lidelse i bunn, ja. Eller livet er det som kastes på deg. Altså, dette er et vanskelig og stort spørsmål selvfølgelig, men... Det er det, og det er et veldig godt spørsmål også, og det er et vanskelig spørsmål å finne ut av, nettopp fordi at det er så veldig vanskelig å forutsi. Mm. Det er jo et stort problem i selvmordsforskning som har pågått i så lang tid, og enda så klarer man ikke å forutsi, du klarer ikke å beregne selvmordsrisiko. Mm. Man holder på med det når folk kommer på sykehus, så skal man jo på en måte gjøre seg opp en mening om selvmordsrisiko, men det er jo høyst usikkert. Det, man vet faktisk ikke nok, og det er både fordi selvmord er så sjelden, at det er vanskelig å få studert ordentlig, pluss selvfølgelig at den som har gjort det er jo borte, så noen ganger så er det noen brev og sånn, men det er gjort ganske interessante studier av etterlatte brev faktisk, men det er utrolig vanskelig, og man klarer virkelig ikke å forutsi det, og noen ganger så er det kjempeoverraskelse, og andre ganger slett ikke, liksom. Og om det ligger en psykisk lidelse i bunnen, der berører det et kjempestort spørsmål, vet du, for hva er egentlig en psykisk lidelse? Og det som kanskje er litt sånn på, ja, det som det forskes en del på nå for tida da, er, finnes det en eller annen fellesfaktor i all psykisk lidelse? Det hadde vært fantastisk hvis man fant det. Og ja, kanskje. Og at det går noe på i hvilken grad man er i stand til å liksom regulere egne følelser, og særlig, men også tanker og handlinger. Da. Så den liksom den der selvregulerende kjernen liksom, i hver enkelt av oss, den er veldig forskjellig. Og det finnes en stor arvelig komponent der. Da. Vi er født med forskjellige nervesystem som er forskjellig. Noen er veldig robuste og tåler alt. Noen er veldig sårbare og tåler nesten ingenting. Og så kommer selvfølgelig alle de opplevelsene gjennom livet opp og der igjen. Og ikke minst da, som jeg synes er veldig interessant, som tematiseres flott i boka, er det med kultur da. For det er jo ikke likt i alle land. Det burde det jo på en måte vært, men det er det ikke. Så kultur er åpenbart en faktor. Og hva dette her skal man kalle psykisk lidelse? Jeg vet ikke, men det er i hvert fall den der, det at når det blir veldig, veldig vanskelig å regulere sine egne tanker og følelser, og du ikke da søker til andre folk, men trekker deg inn der selv, eller går opp i en hule på fjellet, det er da det er virkelig farlig, liksom, virker det sånn. Så de som på en måte er mer utadvendte og som oppsøker hjelp og sånne ting, de klarer seg jo bedre. For det er jo den menneskelige tingen å gjøre da, når du ikke klarer å regulere deg selv, det er jo å få hjelp til å regulere deg. Det er det en liten unge som skriker trenger, det er å bli holdt, ikke sant? Og hvis du ikke oppsøker det å bli holdt, hvis du trekker deg i stedet, så er det mer farlig. Så det hjelper å snakke om det? Absolutt, og det her er det jo så flott at det går an å tematisere det på den måten her. For det var litt det etiske dilemma vi hadde i jeg mot meg også, for det er faktisk en kopieffekt. At når du snakker mye om selvmord, så kan det noen ganger utløse selvmord, så det er skikkelig dilemma. Samtidig, hvis man snakker om det, og man snakker om veier ut og måter å håndtere det på, særlig det med å oppsøke andre og søke hjelp og sånne ting, så håper man jo at det skal hjelpe, da, sånn som jo var poenget med Rådebank, ikke sant? Så, ja.
Jeg vil gerne lige, fordi jeg på et tidspunkt snakkede med Kim Leine om Grønland og om selvmord i Grønland. Og der var noget, som han sagde, som jeg var meget uenig i, og det ved han også godt. Han så det som, fordi han var en norsk-dansk mand i Grønland, som boede i Grønland i mange år, og som betragtede det fra et helt andet syn, end det vi gør, vi grønlændere gør. Og han opfatter det nogle gange som han selv siger, som en slags kult, eller hvad skal man sige, et ungdomsoprør, når folk eller unge mennesker begynder at begå selvmord lige efter hinanden, som sådan en slags bølge, selvmordsbølge. Som sådan en, haha, fuck dig, og så skyder jeg mig selv i hovedet. Og det er ikke det, jeg ser hos de unge mennesker, fordi det jeg ser, når jeg står over for et ung menneske, der har lyst til at dø, og som har forsøgt at begå selvmord, det er fuldstændig afmagt og udmattelse. Og at de overhovedet ikke tænker på de folk, de gerne vil hævne sig over for eksempel. Eller måske en far, der har voldtaget dem. Eller det er ikke for dem, de begår selvmord. Det er fordi, de er så trætte. De er så fuldstændig mistet al energi. Hvordan er du enig med Kim med for eksempel det der med, at det er sådan et ungdomsoprør, og nu samles vi, og så går vi mod de voksne og skyder os selv i hovedet? Ja, si det. Jeg tror nok at det kan være det, men det er jo også en sånn... Det er så vanskelig å vite etter, men at det finnes aggressive selvmord, det gjør det jo. Når folk på en måte, du oppsøker eksen din og skyter deg selv i huet på trappa hennes, liksom, så er jo det en aggressiv handling, helt åpenbart. Og det å hevne seg på foreldrene sine ved å ta livet av seg, det er også noe som åpenbart skjer. Men jeg tror det er mye, mye vanligere enn den andre veien, at det er den fullstendige hjelpeløsheten. Du har ingen andre veier igjen, og det er mest for å slippe, og for at andre skal slippe. Jeg tror det er mye vanligere. Men begge deler finnes. Men det er jo utenfra, da, så er det jo på en måte mer bekvemt, kanskje, å tenke at det er noe aggressivt eller et opprør, eller noe sånt, for det er jo litt usympatisk, på en måte. Mens hvis det er bare smerte, sorg, umøtt lengsel, så stiller det alle oss andre til ansvar. Ikke sant? Så det er mye enklere hvis det bare var aggresjon. Ja. Bare Linne, du i Rådebank, så skildrer du jo unge rånere i Bø. Og er det noe du tenker ved den oppvoksne, altså ved den generasjonen som vokser opp nå, da, som er unge nå, er det noen spesifikke utfordringer den generasjonen har som man ikke hadde tidligere, for eksempel? Det er mange ting som er veldig likt, tenker jeg, som er helt sånne universelle ting. Altså at livet går opp og ned, og man skal, før man dør, ha mange livskriser. Så det er jo det samme. Man skal bli dumpet av kjæresten, og foreldrene dine dør mest sannsynlig før deg, og alle disse tingene her. Men i tillegg så har du jo den biten som handler om sosiale medier, som på en måte er noe virkelig helt annet. Og jeg synes det er nesten rart å tenke på at jeg har jo tilhørt en tid hvor det ikke var. Og jeg har tenkt mange ganger selv på hvordan det er å vokse opp nå, hvor det hele tiden, alt skal måles, alt skal vises. Så jeg tenker det er til og med blant disse gutta boys der, så er det bare en helt annen type verden, og man ser at tilsynelatende alle andre har det så bra. Selv om man sikkert innerst inne også vet at det bildet kan være iscenesatt. Jeg husker en gang, bare for å bli personlig, men jeg husker en gang jeg hadde veldig kjærlighetssorg, og ting var veldig sånn der... Jeg var langt nede og var helt ute og sånn, men så hadde jeg også samtidig en reportasje i D2 som jeg skulle liksom, var veldig stolt av. Husker jeg tok bilder av det, og så la jeg det ut på sosiale medier. Så husker jeg sesøsteren min sa til meg, så fint dandert bord. Det hadde vært interessant hvis hun bare snudde kameraet den retningen. For der var det bare pappesker og kasser og rot og fullstendig kaos, ikke sant? Og mest sannsynlig sto jeg der liksom, i pysjen med en sånn tått og var full gråt. Og den virkeligheten der, den er brutal, altså. Det der at du hele tiden liksom har et behov for å vise hvor sinnssykt perfekt du er, når sannheten er noe helt annet. Da. Og det igjen handler jo om det å tørre å snakke om det og være ærlig. Da. Så det er jo helt,
helt åpenbart en ny utfordring. Mm. Ja, men det er jo ofte det å snakke helt åpent og være ærlig er jo ofte man gjør det ikke fordi man skammer seg, sant? Det er jo akkurat det. Mm. Ja. Men Ivi, vil du si litt avslutningsvis bare om romanen din, hvilken mottagelse fikk den på Grønland og tror du at det kan bidra til å skape change? Det er et stort ord. Jeg skrev jo til de unge, til Grønlands ungdom. Det var kun dem jeg havde i tankerne, da jeg skrev det, og det er det publikum, der betyder allermest for mig. Mm. Og det er de vigtigste dommer, der er for min bog. Modtagelsen har været rigtig godt fra befolkningens side. Der er rigtig mange, der, og det er ligesom også det, jeg sagde før, det der med, at de selv bestemmer over, hvordan de takler den her bog. Den bliver jo brugt i alle skoler, i hvert fald i ældste trin og gymnasier og universiteter, unge mennesker, der skriver om den. Unge mennesker, der snakker om den. Ikke kun selvmordet i den, men også kunsten i det, og det er jo også det litteratur kan, hvilket jeg synes er så smukt. Men folk har haft et behov for, at der er et forum for at snakke om selvmord. Fordi man ved aldrig, hvor man skal starte. Hvordan sætter man sig ned og drikker en kop kaffe, og jamen, hvem har du lige mistet selvmord? Eller hvordan starter man det? Så det er meget svært. Så det har min bog gjort i hvert fald, at det har været en startsamtale på det her problem. Regeringen har så ikke gjort en skid, og det kommer de heller ikke til. Efter jeg vandt Nordisk Råd, så var de jo sådan helt, ja, yes, nu starter vi og alt muligt, men det dør ud med det samme. Og det der med, om det kan skabe en forandring, det er jo, det kan måske skabe eller plante nogle små frø i folk, og det er også det, jeg er ude efter, at hvis man lige kan se på sig selv og tænke, hvad er det, jeg kan gøre, hvad er det, jeg er god til, og hvordan kan jeg hjælpe min ven, der har selvmordstanker. På den måde håber jeg jo, at den kan bidrage med til det, men på det store billede med hele selvmordsproblematikken, så kræver det en revolution. Det var fine sidste ord, tænker jeg. Det kræver en revolution. Jeg vil sige tusind tak til Peter Sjøs, Linn-Jeanette Kyd, Nibia Corneliusen. Tusind tak, og tusind tak til alle, som kom.